Der, ja. Joakim, hvordan er det? Skal jeg holde den nede? Rett rundt hjørnet. Han er i hjørnet, helt i hjørnet. Ok. Kom igjen, skyt han, skyt på han, skyt på han! Skyt på Sigbjørn! Faen. Skal vi prøve? Jeg gikk tom på CO2. Jeg er tom på CO2. Ah!